sitter under et sitrontre i Italien og leser om at Helge Jordal i Harnisk har teipet over navnet sitt. Han vil ikke ha noe med Walk of Fame å gjøre i Bergen lenger. En liten protest fra legenden Jordal. Visste ikke helt hva han protesterte mot, så jeg sjekket det ut og ble sjokkert over at en av steinene har blitt gitt til Jon Fredriksen. Er det fordi han ser ut som en brostein i trynet? For det er den eneste grunnen jeg kan se. Og ja da, han er største eier i Movi. Et selskap som sysselsetter bergensere. Men Walk of Fame, det er i Bergen. Bør man ikke ha noe tilknytning til byen? Altså litt at moren skarrer på R-en. Om det så er talefeil, så er det i hvert fall noe. Vi kan jo ikke ha navnet på en fyr som heier på Vålerengen. I byen vår. Kan vi det? Ah. Nå er noe Walk of Fame, en privat greie og Roger Iversen. Det er kult. Jeg liker det. Jeg liker det, men kom igjen. Hvor er steinen til Herman Friele hvis vi først skal gi til en riking som sysselsetter? Tromoen har fått en stein, men det er jo ikke Jon Fredriksen som er neste på listen. Det er jo mange. Kan gi den til en av Oddfjellene. Helst han som ikke er høyere ekstrem. Og Galtung Døsvik. Det er jo utallige bergensere. Og folk med tilknytning til byen som fortjener denne steinen mer enn Jon Fredriksen. Som en kypriot som har vært skatteflyktning hele mitt liv. Altså, kom igjen! Hva skjer her? Og ja da, han er rik og han er kjempeflink. Jeg liker Jon Fredriksen. Jeg synes han er gøy. Han ser ut som en Marvel-skurk. Han er breial. Det liker vi. Det skal han ha. Han er breial, og det liker vi. Det er masse positivt med Jon Fredriksen. Det var litt, negativt. Vi har jo denne rå oljekjøringen med båten som stor sjanse for at det eksploderer så alle mannskapet dør. Men han har gjort opp for de syndene. Og han er en, selvfølgelig er han et eksepsjonelt menneske som har karret seg opp fra trange kår på Eidsvoll helt til toppen av rikinglisten i Norge. Men det har jo fortsatt ingenting med byen mellom de syv fjell å gjøre. Har det det? Kom igjen! Det er jo tusener, om ikke 10 000, jeg vil si 100 000 av folk som fortjener det mer. Og burde Bruce Springsteen hatt en stein? Tvilsomt. Burde Paul McCartney hatt en stein? Nei, men kanskje Roger Iversen er Beatles-tilhenger. Jeg vet ikke. Det er mange der som allerede har fått en stein, som er litt sånn, men Jon Fredriksen, der var dråpen. Så fikk hele syv fjell til å renne over. Vi kan ikke fortsette sånn. Og nei, det har ikke noe med misunnelse å gjøre. Jeg sitter i Italien under et sitrontre. Jeg lever godt, men jeg liker Bergen. Og jeg synes det er litt pinlig at vi må outsource for å finne folk i vår by som skal være verdig en stein. I vår by. Byen som har masse produserer. Gøyale, kjente, fantastiske, eksepsjonelle mennesker. Konstant hele tiden. Byen som kurerte spedalskhet alene. Kom igjen! Vi har jo nok folk å ta av. Vi trenger ikke å reise til Kypros og Eidsvoll for å finne verdige mottakere av en brostein. Det er alt jeg sier. Ha en god sommer, Roger. Du og Jon. Alle sammen, kos dere. Så snakkes vi.